Wenche Myhre! Du kan ikke bare komme sånn, altså. Og så har du med deg folk, og dette går over stang. Ha det! Og Mike blåser opp tendis, brokkbindet ditt kan sprekke. Hvem er hard med her, da? Det var voldsomt til hastverket, snuppa. Er det Fritjof, sjefselskeren fra Ytre Enebak? Ja, så der er du, gutten. Ja, det er greier, det. Menneskets svar på Duracell-kaninen. Flori her! Tøndis! Bedre kjent som spissmusa fra Abysø, med en S i spis. Alt etende blir jeg hjemme hos meg eller deg i kveld. Nei, nå må jeg en tur ned på søsterhjemmet på Ullevål og ta noen stikkprøver. Men Tøndis er jo her. Nei, ærlig. Jo da. Men hvis dette forholdet utvikler seg, så vil jeg råde deg til å ta en stivkrampesprøyte, Tøndis. Jeg vet hva du vil. Jeg er fritt opp til vilje at jeg skal jage deg, du. Og så skal jeg prøve å fange deg. Nå kommer jeg til deg! Den som ikke har gjemt seg nå, den får stå. Skulle ikke gå du også? Jeg synes du ser litt skremt ut i avferden. Hvem er som er gjest her i kveld, da? Gjest i kveld er Wenche Myhre. Wenche Myhre, hun er mer av det. La meg være! Vi prøver på nytt!